Hvordan vil du bruke rutinen til Vildalen, Nøsterhus, Jonsen og de andre gutta i dag? Jeg vet ikke om jeg vil bruke noe spesielt, men det klart de får et stort ansvar på banen. Med den erfaringen som de har, så må de gi de unge guttene trygghet. Så det å skape trygghet er vel nøkkelen for de gamle opp mot de unge.